Hjertelig velkommen av møte av Ólavsøku. Møte var sendt beinleis ur Ebenezer. Vi skulle bia sammen. Fæger, vi kommer fram fri Asjån, Tøyne og Jesu navne. Og vi takkar deg for hendt av møvleikene vi kunne ha en møte. Og fæger, vi bia etter at du skal virka ut en andre kvöld og gjøk noen til som vi er sunnkje og vi taler fæger. Vi dinja såleis at du skal sikna öll hei som loja av i kvöld, og i Jesus er navne. Amen. Vi tfer å høyra tal i kvöld, og vi tfer å høyra vittnesbord og sang eisne, og vi tfer eisne sinja og i fela. Nu sinja vi og i fela, hever tu og i Jesus svarun funne fri.
Vi tverar i trippeltrivene, kvinnekår her i Ibneser, av Sintja Sanchin, Jesus tun frelsare lei og tun sted, som Rickard Danielsen høver tutt ur enskån. Og tar vi til hava Sintja, så kommer Øssur Andreasen at dela. Ja, god kveld. Ta vi lesa i djøknon årgods, så lesa vi om nekvar imiskar personar som kjente og elska av Herran og hadde eit underfullt samfella vi han. Og ein av den personen David. Og David, han hever skriva nekvar salmar, her og han skriver om Løyve saman vi god. Og ein tann best kjente salmeren, og kanskje mest elska i salmeren, det salmer 23. Og hessen salmer, han ta du leser djøknan, det som om at han mester av frie og sæl og nøgtseme. Og du hører en kjensli av at her ein personer som har funnet det som han leder etter. Og vi kunde lise igjen den salmen, Arnfæra Vøyare. Han sier så leis, Herren hyremoen, mer fattast ansj. Han leder med litja av grønnen ansj, leier med etter kvildar vøtnen. Han lukar salmoina, han leier med etter røtten leion, for navnsutskuld. Og om jeg så skal genga og i dele deiaskogans, øttes de ønske illt. Du to svimmer, kjepper tøyn og stavur tøyn uka med. Du borra i fyr mer, beint fyr egen futsjenda møyna. Du salvar høtt mot vi olje, der renner ut av steipe møyna. Ønske utan gott og nøye skal fylltja mer, atler det i livet.
og jeg skal byggva i hus i Herrans, atler av. Jeg husker om da man leser jøknan av salmen, hva det som gjør at David så nøkter og så glæver, at jeg kan si at Herren er hirmoen mer fattast ånd. Man da vera tui at Herren leir han ut at her grøne fløtenar, etla vi kvultar vettmene, at Herren djever honom så nekv, han hever så nekv gott. Jeg trykker vi ikke bare at det er bare det som gjør han nøktan. Du vil lese eisen her, at han talar om deg skogans del. Så David han opplever bæge der grønne angenar og eisne hetta at færa nyr i delen. Men hva det som gjør at han så nøgt? Jo, jeg trykker vi til hetta som salmeren byrjar vi. Hetta som David sier, Herren hyremoen. Og til lukka mykje kusse, da gonger i løvnen, om til oppetter eller nyretter, Herren hyremoen. Og om i så skal, og i deg skokkans del, øttes de åndsje illt, to i to erst vimmer. Jeg hørte en affær, en lille søve om en drong som kom inn av kontoret til pappasønnen, her han arbeidde, og papen sier bare når vi sånne nå, hva vil du? Og sånne sier, jeg vil ikke. Og papen sier at, ja, du svenger, eller skal du ha et øyre, eller hva skal du? Nei, jeg vil ikke. Jeg vil bare være her, kjøtt her. Og til eisen til gåa vi til kristna løvnån heter at fylja saman vi herran. Det er ikke alltid hva kan jeg få, eller hva kan herren gjøre meg, men heter at kunna vera og nærvare Guds, at kunna fylljast vi herran og jøgn løven. Og å føle at jeg hører hjemme til honom. Han eier meg. Og det var det som David gledst om heter. Herren, han hyremoen. Nekver føringar, eller fleste føringar, oppvaksne vi at bia bønna feivar. Og te i eisne minnes öllmune bøtnar. Mamma bæs av bønna vimmar. Og gledes om å se bønna til han der i det. Og hukk som lukka som hvordan salmeren byrjar, og hvordan den bønnen byrjar. Jeg kunne si at feivar, tusmørst himmelen. Heilak vi navnet ut, kommer ut ut, og så vi det. Men å kunne begynne ved sin årene, feir. Jeg venter meg til min feir. Ikke bare til at jeg kan kalle min god, herre og kong, og så vi det. Men jeg kan kalle han feir. Og det fantastisk, og det størst. Og det noe som en kvar av oss kan gjøre, eisen to som lurer av her kveld, om vi venter oss til Herren Jesus, setter oss av litt av han, takk honom for det som han gjør det av Golgata krosset, her han let seg blå, renner i okra sted. Dette er at vi både akkurat knøver for honom og velger at fylltjast vi honom, kjøkken heter Løyv, og eisen inn og til Evia, at vi kunne oppleve det her som David, Herren hyremoen, feir, det fantastisk at kunne fære og jøkne løyvi på handa maten. Og det eisen i enda malet vi båtskapen, evangelien og vi Guds åre, det som han hever givet oss, største innskyld Guds hetta
at vi skulle gjøre spøtten hans her. Og jeg husker om det har vi lest om det evige, om himmelen og så videre. At Bibelen ender næste kapitlen i ombæringen. Her er et lydet vers som gjør dere et glimt inn i himmelen, inn i det evige. I ombæringen kapittel 21 og vers 23. Jeg leser vidt at en rødt taler av himmelen, og hun sier, hikk. Jeg husker meg til her, man ser inn i himmelen, og man ser her. Hva er det man da vera som en rødt taler om? Hun sier, hikk. Hikk hos er her. Hva er det særlig som han bryter eier, og tar han sier det her, hikk. Jo, han sier, hikk. Bostad og Guds tja menneskene. Han skal byggva tja taimon, og tei skulle vera folk hansara. God sjálfur skal vera tja taimon, og vera god tarra. Tei etta større, stóra hetta, at ein dag så får møllegan at vera heima tja gode, og vera sama vi hon, bostad og Guds tja menneskene. Og om Herren hirtuin, en så han tja Davide, så har vi alla grunn til at kvile frie, at oppleva sjelna, og at kunna leva et liv i nøgdsemme. Og det største innskje for ein kvann av landsmannen okkara, at vi skulle eie hetta, kunna gledast om hetta, at Herren, han hirtuin. Amen. Vi færa nu i fela. Jeg syntja sanjen at hjärsta og hin sonen elskar. Og tid som loja av i kvöld og som vi, tid kunne sjåande syntja vi her som det tid suttja teksten av skudjanen. Så lät jag nu i fela stämma i att hjärsta och i hin sonen älskar. Thank you.
Nu för ett blanda kor, a syntja sanchen ett och i karlaga Jesus en kattlar. Vi hör en av solrött och till Susanna av alla som synker till solröttna. Och tar vi det var sunche så får vi då höra en vittnesbord från Jakob och Gottfred. Ja, gott kvöld. Jeg skal kvölde bera vittnesbord fram om Jesus. Hugsum etta ta i at jeg bera vittnesbord fram. Det at vittna om eller greia fra om nega som ein har uppleva. Nega som du ser hårst eller sjálver parster av. Og da Jesus skal bera vittnesbord fram om Jesus, så er det noe jeg vil kan jeg oppleve fra Jesus, eller sammen med Jesus. Og jeg husker om en parallell kan være til at det stod ved til en til dem slakna, og så til at det ved til hånden, og til at du finner på seg ord, og til resultaten, til måneder han har gjort. Det er ikke noen vittnesbord om, eller vittner om til at som lagt noen er. Innskyld kvöld að lösa vittspurn om Jesus vi tre minn åren. Det frigör, samleitje, det vill säga identiteter och framtøy.
Og det så at alle mine opplevelser ved Jesus er avløselige knyttet til opplevelsen som Jesus heier. Da han var i hørene. Så det er sikringer som jeg kan gjøre til det, og til akkurat, er knyttet til det løying og deia som Jesus måtte føre i kjøkkenen. Det første er frier. Når man tar seg en fri, så kan det ha tvert utninger til en kjensla, eller en frier som krever hjertanen. Men det er en frier som kan være mittelfar parter, antallet av futtjenskaper eller frier. Og den frier som jeg har i hjertanen fra Jesus, jeg knytter det til frien som jeg har vi han og vi god. Rombrand stender at rattvistgjørt av trygg har vi til noe fri vi god. Av rattvistgjørt av trygg det at vi er rattri for gode til jeg har sett alit av Jesus. Rattvistgjørt av trygg har vi til fri vi god. Så jeg som frier en vi god som jeg har hjertan han er til jeg fri vi god. Og den frier som jeg har trygg og etter alit jeg har sett av Jesus til er Jesus som er krossfester, deier og rysen oppåter for sin demoner. Så det er alltid det Jesus har pekket etter til Golgata. Hva han gjør for meg. Det er også om samleika, eller et identitet som Jesus gjør med. Så det er først og fremst en identitet som faktisk alle mennesker kan få. Eller herba. Men jeg har jo det er litt som jeg finner i årgods, tjøkken til det som Jesus gjør for meg. Så da jeg sitter og lykker for skapene av hver Jesus med menneske er. Det er også som heter at du gleder om hvor Gud skaper alt. Så sørste som han skaper til menneskene. Og det er kronen av skaperversen til menneskene, til to jeg. Det sier årgods mer. Det eneste som han sier som er skapt i myndgods. Det er den skapning som han særlig han har skapt til å samfunne vi god. Og jeg vil ikke si at det samfunnet er brått, som Bibelen lærer. Og det er også om det vittnesbord som trygg ved mennesker her, hvis det hukser seg om, til at også som mennesker omkant vi her elsker god, så som god eier av elskar. At dere mennesker omgående har vært god for det som han er, omgående har givende tøkk som han oppebår. Hatt det essentiet på at dere har fått den fra hånd. Men det som god har en slugg en kærlek til dere. At han rettet seg ut til dere. Det gjør han i Jesus. Det er samme person som jeg vittner om. Du så elskar jeg god heimen at han gav sonsyn henne einbarna til Jesus. For det er kvart han som tror han ikke skal fortapast, men heva et avutløv. Og til en annan samleika som jeg finner fra Jesus i samband vi hette at han kom. Til det at han sier noen i årsyn at det er et uttrykk som er brukt som eitre at jeg vil ui Kristus, jeg vil ui Jesus. Og det er mest jo, det viser til de personene som sett alidig ut av Jesus, det er han som gjør det Golgata. Det er ui Kristus. Og det er ui Kristus. Så det er etter flere signinger som har alt det. Et av største som jeg er kjent til og sa, til at han sier sånn at ønsken fordøming for det som Kristi Jesus er. Det er part av min samleika, og sjekker det som Jesus gjør for meg, ønsken fordøming for meg. Jeg er en baden gods, og jeg er i Kristus. Jeg stander løster, fralser, og til stingene har vi, og jeg er i Kristus. Og så sista, til framtid.
kanske det viktigaste är sån framtiden. Jag tycker inte bara om framtiden i hela livet, när jag vet att oavsett vad händer så är han vem mer. Men jag också uppade mig om framtiden att han heter livet i just dig. Vad vill ta? Och det är också om något som drar ut människor är att också om till att vi dig an skulle affära bort till livet där. För en som är Kristus är ta just dejen en hur, eller en nej och hur, till för jöknen, för jag möter hesen Jesus fysiskt. Han som jag angår ännu har mött fysiskt. Och så han inte kommer efter och är Jesus, så är det den vägen jag kommer att ska jöknen för att möta honom. Och då så kommer jag möta honom, så kommer jag möta en man som stände vid öppna örnen mot mig. Jag kommer att sitta märken i handen hans öra. Och jag kommer att uppleva en man och en frälsare som kommer att ge mig ett gott kläm. Hetta framtuna hefur han som sett så allda Jesus. Allt hetta är nøy Guds som han visste Jesus ta i han. Jesus stod i fyrir jokken. Så med vittnesbord ska vera at han om Jesus, at han er min frier, og han er min samleidje, og han er min framtøy. Amen. Vi synger nu i fela av nøye røyk og dyra bær. Ta vid hava sunche, så talar Jekvan Samuelsen. Thank you.
Tui er skammest ikkje vi evangelia, til er jo kraftgods, kvøyen tui til frelso som trur. God kvöld, jeg heter Jekvann Reiner Stramasen. Jeg er veldig takksam for at jeg finner den møvelagene jeg kunne vittne om min Herre og frelsere. Og i hessen døvum, så det helt søkt 15 år siden at jeg var frelstor. Og da jeg husker om til løtene, så minnes det at jeg var nødgjøret gammel enn kvart av er Vestra Sarepta til en av vittnesbrødløtet. Og jeg minnes det at det som kom fram av oss av vittnesbrødløtene, det var øyelig greit og tydeligt, men jeg var helt ikke sagt at det var helt stort. Alla oftast så var det enfalt vittnesbörare från örum levlottäckaren som kunde vittna till att det är tro av Herren Jesus Kristus. Själver här vi är gick ju sundagsskola från att jag var en liten smaltrunkor. Och jag tror till att Jesus dog i fyr mig, men jag är ångat innan teacher emot dessa stora gavar som han har givit oss om. Nämligen frälsarna av nage. Tusen svärta för mig, Jesus lötna, ta skita och Jesus sällan som nuttjar en gammal. Ens och som tar Isaias skriver, säger Solajus och Isaias nuttjar kapitel 2. Att följtje som gånger i myskre ska suttja störst i oss. Ta en som sitter i landet där jag skogans, ivit hej. Skal Jesus skyna. Og så svært eiste for meg, for det lukta smådrangen. Hette jeg opp for honom, at om Jesus skulle komme i det, så vil jeg lade den etter. Men ikke bare til ham, eisene som vi leser i Åpenbæringen kapittel 20, og vers 11-15. Her leser vi såleis. Jeg sa nu størst kvitt hasete, og han som utusett, for asjen hans herre flyttet gjør og himmel, og sted var ikke funnet heimom. Jeg sa henne i deg, stor og små, standa for hasete, bøker var lagt opp, og andre bok var lagt opp. Det var bokløsens. Henne deg jo var dømt etter tog, så skriver vi her i bokene, etter verskene så innom. Heve gav at henne deg jo, som ut i våre, og degen og deg er rødje, gav at henne deg jo, som ut hjemme våre. Det var dømt først etter verskene så innom. Degen og deg er rødje, var kastet i eldsjekven. Hette er henne annen degen, eldsjekven. Om onker ikke fanns skriva vår, og i bokløsens, vera kasta vår i eldsjekven. Og det var dette som rann opp for meg, for godt og vel 15 år siden. Og jeg minnes hvordan Gud så allvarsamt att lötan blev fyra med. Men med samstundet så visste jag att jag gick inte i sundagsskola och att jag åtta föräldrar som bär ett väg i vårt tryggvante. Och jag kände ju väl detta verset som är 28 natt som lade till smådrankor. Johannes 3:16. Tror jag så älskar jag god heimen att han gav sånt som hinna in på honom. För att kvart han och tror han ska inte förtäppas men ha evigt liv. Och då jag kom i tankar om detta verset så får jag göra det samma som
David gjør det i Salma 14, her han sier såleis, «Jeg vannet jeg og vannet jeg av Herren, ta bakt hans til meg og hør det råp mot, og han drar meg opp ur undergangsgrøvene, ur henne og bort det så du ikke, han setter føtter meg når jeg klekt, og gjør det stim meg først, og han leier i munnen min en nødjansong, lovsong til god okkara.» Mång suttja til og ættast og seta løyt søyna til Herran. Jeg vær ångat unna da han ser meg atter at han har hetta kvölde. Tøy, ta var min sal færen i rom fra deia til løyv. Og hette reisende bådskaperen som så vil gjerne vilja bera for tikk om her kvöld som løya av. Og jeg vil trusselt eisende heida til at du eisende setter ditt alit av Herren Jesus Kristus medan tog enn er til det. Vi leser i året Herrens at eina fina som skal det være så store toste etter året gods. Men det skal ikke være funnet. Det skal ikke være funnet nære stedene. Du tar skal det være for sent å lete til hans herre. Vi leser i Isaias 5:6, så leies. Lete til Herren, medan han å finne. Kattle av han, til stund han nær. Og Rombrevet, kapittel 12, og vers 13, sier så leies. Tog kvört han och kattlar av namn Herrans skall vara frälstor. Tusen vill jag bara bia till att täcka en ärkör i kvöld medan du en hever lötna så du vet inte när hon vill teach och prata. Och här är sikna årsut. Tack för er, Jekvann. Trippeltrøyen for nå av Sintja Sanchin, takk Jesus. Årene i Charlotta av Aldi Olsen, og leie i Tom Fettke.
Vi tackar så gärna och i fälla en sang som är det kom som tog ers nu till Jesus. Och tar vi ta sunt och hända sangen i fälla så kommer Jakob Olsen upp att änta med sig lötna. Glory.
åren jeg ender vi bøn og vi synger den seneste sangen i kveld, så har vi en avheitan til tøyen som sitter om kanskje hever spørninger. Det er kanskje spørninger i samband med det som du hever hørt i kveld, som hever vært tale og vittne, eller at det kan være en sanger som hever haft avvirskan av det. Så får jeg si at jeg har vært velkomne å ringe alle mine. Og telefonnummer 2188. Så la jeg si at jeg kan hjelpe deg og velge deg. Hvis du hever en andelig spørning, så er du velkommen. Jeg ringer til meg 2184. Og om Herren bor jeg ved å komme, så er Atlan jeg var møte etter i andre kveld. Og det er klokken nødje. Og vi er strømt beinleis ur Ebenezer. Vi skulle be oss sammen. Fæger, vi takkar for det. Jeg sa løtene vi fikk oss sammen, Fæger. Vi takkar deg for ditt år. Og vi takkar deg for dina nøye som nødt hver morgen. Og Fæger, vi dinskje be for en eller flere som ikke enn kjenner sånn til Jesus Kristus som sin frelsere, Fæger. At de eller vedkommende vender seg til Jesus og tror av ham. Fæger, så ikke vet jeg sin bia for Taimon, som veik og sjuk, Fæger. At du hesa løtene sart til deg, og at jeg kunne merke tøyne nærmere, Fæger. Vet ikke jeg sin bia for sjåfalt i okkara, at du vært innan våre til Taimon. Fæger, så bia vi deg sin for ødelen Taimon som høgt er sett. Vi hugsa om okkara løkting og okkara landstyre fægir. Fægir vi ikke eisne bia fyrir løktingsformannen og fyrir løkmannen fægir. Fægir vi ikke såleis a leggja okkara öll framvis ut hina gói hendur og takka der fyrir allt og i Jesus her navne. Amen. Vi synsja så sanchen han tekur ei gleina fra det her.